Hvordan får hijaben deg til å føle deg, hvis du skal bruke ett ord? Stolt. Jeg jo vokst opp med å vite at det mange som mener noe imot det plagget jeg har på meg. Da jeg var med i Skam, så var jeg litt engstelig for å være den første karakteren med hijab på TV. Det mange som mener at en muslimsk jente ikke har noe å gjøre på en sånn type TV-serie hvor det fokus på alkohol og fester. Men i dag jeg veldig glad for at jeg hoppet på den sjansen. Ja, hei, hei. Det Sana det går i. Det skal ikke spille noen rolle hva du har på deg, hvor du kommer fra, hvordan du ser ut. Ikke bry deg om hva alle andre mener.